krokodiller. Kjære alle sammen, det er fint for meg for å være her sammen med dere og frembringe byens varme kondolansehilsener til det somaliske miljøet her i Oslo. Terroren har nok en gang rammet alle hardt og brutalt. Nok en gang ble liv helt vanlige mennesker brutalt revet vekk, og mange ble også skadet. Det har blitt sagt her at det er kanskje cirka i underkant av 400 drepte. Men det berører jo mange, mange flere enn det. Også deres familier, deres venner og deres nabolag, og mange, mange flere. Det kunne vært en av oss, det kunne vært dere, det kunne vært meg. Terrorister og skadelige samfunnselementer har skadet Somalia og også verdens befolkning i lang tid. I dag så bidrar dere som er norske somaliere til å samle inn penger til behandling av sårede og til den statlige hjelpefondet. Det er viktig at man verner og bygger om dette fellesskapet, og det er med stor respekt jeg hører på det som dere nå forteller av innsamlingsaksjonen som dere allerede har hatt, og som dere skal ha i dagene som kommer. Det er solidaritet og varme og fellesskap i praksis. Vi er på mange måter alle, tror jeg, sterkt berørt av denne terrorhandlingen. Og slik Oslo i 2011 følte varmen fra hele verden når Oslo ble rammet av terror, så ønsker jeg på vegne av Oslo å vise støtte og solidaritet. Oslos tanker går selvfølgelig til ofrene, til deres familie og deres familier, det var mange, og deres venner og deres nabolag. Og vi forsøker med at jeg er her til stede i dag å stå sammen med dere i den sorgen som dere har. Når vi opplever at våre felles verdier blir angrepet på den måten det blir når terror rammer, så er det viktig at vi står sammen for likeverd, for menneskerettigheter, for frihet og demokrati. Vold må aldri besvares med vold. Derfor skal vi sammen møte hat med kjærlighet, avvisning med inkludering og frykt med tillit. Vi skal stå sammen og vise styrke. Tusen takk. طبعاً وحي داعي ما هي واحد متقانا إسلام لماذا يو متقانا يو الصومال لماذا يبنى دينا مركلها أقل كينا قوة يو أهل كي حقاب كي قبت كينا قورعة إسلام لما تري الله رسول كي شهادة الروح قري حرج رور الله إسلام لما تري مكا أربع مقاحونا هاي وحارة وينا ويرو أرنك وزارة لما دي بدا وقاسنا وزارة لما دي بدا ينس ميقدال بلكم Kveld, venner. På vegne av utenriksministeren og ansatte i Utenriksdepartementet så skal vi få overbringe kondolanser fra alle oss. Vi har vært djupt berørt når dette skjedde. Selv landet jeg i Mogadishu på søndag morgen etter bomba og fikk se med eget syn ødeleggelsene og reaksjonene i byen. Det som var nytt, det var jo størrelsen på denne bomba. Dette har skjedd så mange ganger før, men det var nok en oppvåkning for alle oss som har jobbet med Somalia i lang tid, og for alle i byen, og for dere. Det er sånn at dette peker ikke fremover, dette peker til en ødeleggelse av hele nasjonen. Og dette krever en stor grad av solidaritet og internasjonal solidaritet og et ønske om at nasjonen Somalia skal komme gjennom denne krisen. Som alle vet så er Somalia et djupt splittet land. Det er en pågående borgerkrig
Og det ikke mulig å tenke seg at denne kan bli løst med bare militære midler. Det helt nødvendig å finne fram til et politisk formular som gjør at vi kan greie å mobilisere de gode kreftene, og ikke bare fortsette med denne destruktive politiske utviklingen, som har vært i lang tid. Jeg minner bare om drapet på studentene oppe med Nationalteatret, drapet på et bryllup på Labidi Beach. Alt dette feier seg inn i det samme. Denne bomba var verre med et, kanskje 350 eller mer. Det uklart for det at det var en bombe som var lagd spesielt for å ødelegge livet til sivile. Den var laget av gass og bensin og dynamitt, og hadde en forferdelig effekt som gjorde at folk brant opp i området rundt. Det var da dessverre ikke så veldig mange skadder når evakueringen med fly fra Tyrkia, Qatar og Kenya kom, så var det ikke så alt for mange sterkt skadde som kunne evakueres. Det var drept, dessverre. Så ille var dette at jeg håper at vi fra Norsk Utenriksdepartement og det engasjementet vi har i Somalia kan øke det og kan være med og hjelpe å bygge nasjonen Somalia. Og at dere med den flotte initiativet som nå kan bidra til det samme, og at dere kan se over de politiske motsetningene og greie å bygge nasjonen Somalia. Det mye som står på spill, og det inne i en veldig kritisk periode. Alle her kjenner Somalia bedre enn meg, og jeg ønsker alle oss som jobber med det her lykke til. Og som sagt, det varmeste kondolanse fra Utenriksdepartementet. Takk.